Hei, hei og velkommen til en helt ny video. I dagens video så blir det en type flyttevlogg 1. Dere skal altså få svaret på alle de spørsmålene fra forrige video. Det skal dere få svar på i dag. Men jeg er nå ved leiligheten, men jeg tenkte å vise dere en liten klipp fra i går, for da var det første gang jeg så leiligheten. Så her kommer det. Da har vi pakket inn tinga, som vi skal, nå skal vi se for første gang, se leiligheten. Det er liksom ikke en superfin, fancy leilighet, men det er en leilighet, og vi er veldig glad for det. Hvor er inngangen? Er det ned her, pappa? Vi skal ned et hakk. Det er skjønt, da. Put on the light. Oi, det var jo mye større enn det jeg trodde. Herregud. Det var jo mye større enn det jeg trodde. Hæ? Så mye mindre på bordet var det herfra. Oi, Dennis, se her da. Det er jo et lite rom. Her er det store... Nei, det er badet, ja. Ikke sant? Her er badet. Der er mitt lille rom. Her har vi altså sånne lamper og... Ja, vindusplass. Det liker jeg. Her har vi kjøkkenet. Det var kjempeskjent. Den verdens minste vaskemaskin. Ja, men de er kjent. Den var skjønn. Kjør eller ska? Vi skal ha den. Det var jo fin stue. Hvor er lyset til stua? Her er vel lyset til stua. Forestill deg juletre foran mitt her, vet du. Eller... Der. Jeg er ikke noe flink på det her, altså. Da er jeg inne i leiligheten. Og her er det ikke også. Men nå er det første gang jeg faktisk får se liksom ut av vinduene her. Oi, oi, oi. Her har vi altså en liten hage. Så det jeg egentlig bare tenkte var at jeg skulle spise her. Jeg tenkte jeg skulle prøve å ta ut litt ting fra IKEA. Så her er jo da altså mitt rom. Sånn ser det foreløpig ut. Så jeg tok også, jeg kjøpte ikke det her på IKEA, men det her er kjøpt på IKEA, men det har jeg hatt før. Det her er jo det jeg har fra IKEA, det er jo mest juleting, men vi har jo denne puten, den skal jo være på senga. Først skal jeg bare spise litt, og så setter vi egentlig bare i gang, tenkte jeg, og jeg tenkte å svare på et par spørsmål som jeg har fått stilt. Så det spørsmålet jeg alltid får stilt nå er om jeg, skal du flytte? Skal du flytte alene, eller skal du være med noen, bla bla bla? Er foreldrene dine skilt, og så videre. Så jeg kan bare begynne med å si at foreldrene mine har aldri vært gift, så de er faktisk ikke skilt. De har bare valgt å flytte fra hverandre. Ikke gå noe mer inn på det. Og derfor har pappa nå, det er pappa som eier denne leiligheten, eller eier, som leier denne leiligheten her. Og mamma bor fortsatt i det andre huset, og jeg kommer til å bo i det andre huset, og så kommer jeg til å være her når jeg ønsker det. Så jeg tror jeg egentlig svarer på alle spørsmålene som jeg har fått. Det Søren meg ikke visste, er at vi har faktisk en veranda. Det visste ikke jeg.
Det som er planen nå er at jeg skal ta ut bestikk, tallerkener og kopper og prøve å sette det på dette nydelige kjøkkenet her. Oi, det var tungt. Så pappa valgte disse tallerkenene her fra IKEA. Grå basic tallerkener, funker fint det. Jeg tror faktisk man skal vaske sånne her før de brukes. Så det jeg gjør da er å putte det her. Åh, det var den skjønneste oppvaskmaskinen jeg nå har sett. Se så søt den er. Jeg tror jeg egentlig bare setter alt nedi her, for alt skal jo vaskes før man liksom tar det i bruk. Så, eller skal jeg bare vaske det for hånd? Jeg har ikke noe håndsåpe, vet du. Så jeg kan ikke vaske det for hånd heller. Her har vi altså bestikket som vi skal få bruke. Spørs om jeg får den her opp uten saks, for vi har ikke kjøpt noen saks. Sånn her ser altså skjeen ut. Setter de rett ned i oppvaskmaskinen. T-skjer. Gaffler. Og kniver. Og det har vi heller ikke. Vet du hva, vi er veldig lite gode til å ta med ting som tilbør, men den er jo sånn, og kanskje den kan henge oppe der. Jeg ser en liten sånn greie der oppe. Er ikke jeg et kjønn? Wow! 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 Jeg trodde jeg måtte handle sånne der trips, men det der er perfekt. Vi har også fått tak i, eller jeg har fått tak i sovesofa på Finn. Helt gratis, folkens. Jeg tror den skal stå der. Oi, jeg har tatt meg leppestift fordi jeg bare prøvde noe ut. Der så har pappa to sånne fioliner, holdt jeg på å si, jeg vet ikke hva den andre heter. Og vi skal nå dra til leiligheten, fordi at, fordi at pappa skal sette inn sofaen. Ja, jeg liker hvordan vi bare... Den skal vi ha med oss. For vi må vaske tinga i vasken. Rett i vaskeavdelingen. Her var vi jo. Det var skummelt. Sånn ser sofaen ut. Det der er jo en sovesofa. Vi er ikke helt ferdig, fordi
Jeg må sette de tingene der på plass. Men nå, jeg rakk jo aldri å bli ferdig med å ta opp den sønnen, fordi... Ja. Oi, det var... Jeg tror det skal oppi der, ja. Det skal oppi dit. Hvordan blir den der, da? Der. Den skal vel... Hva er det for noe? Hva begynner den? Funker den her? What? Det funker. Vasketid! Så tenkte jeg i denne delen videoen å ta opp noen navn som kom inn i forrige video. Hvis du ønsker kanskje å komme inn med neste video, så må du kommentere under hva du heter, at du har like og abonnert på dagens video. Marte, Ulrikke, Otilie, Ingrid og til slutt Emma Sofie. Tusen takk for at du så på dagens video. Det betyr kjempe mye. Ikke glem å gi denne videoen en tommel opp og trykk på den abonner-knappen, så ses vi forhåpentligvis i min neste video. Ha det!